Ja. Ny forelesning, Elmag. Vi har ikke så mange timer igjen nå. Nærmer seg mai. I dag litt om virvelstrømmer, ganske fort, og så om forskyvningsstrøm, som er hovedtema i dag, og det er det siste tema i Elmagen, som er relativt stort, som skal flette det hele sammen til slutt. Som vi håper da skal se ved at jeg skal ta en oppsummering til slutt. Men før en oppsummering, også litt om super. Ledere for å få litt lærdom om det passer i Elmagen. Men da er vi altså egentlig ferdig med Faradays lov. Vi har sett på tre tilfeller. Induksjon ved endring av areal, induksjon ved endring av styrken til B, og induksjon ved endring av vinkelen, en generator. I alle tilfeller så har vi sett på strømmer i ledninger, eller kanskje ikke ledninger i hele tatt. I tilfelle 2 der så var det induksjon av elektrisk felt hvor som helst i vakuum. Men hvis vi da har metall som ikke er spesielt leder, plater eller noe slik, da får vi noe som vi kaller virvelstrømmer. Som vist her, la oss... bruke litt tid på det. Ikke så mye, det er ikke satt opp som pensum, så det er litt sånn utfyllende stoff. Hvis vi for eksempel roterer en skive og har et begrenset B-felt, som vist her med det blå, så vil det indusere strømmer i denne skiva når den roterer. Det er forsøkt vist til høyre der, bildet fra læreboka, men det er ikke noe godt bilde. Det er, jeg prøvde å forstå hvorfor retningene blir... akkurat som det, det blir nok det, men det er ikke lett å forstå. Men det skal være kunne bestemt fra Faradays og Lenz lov hva strømmen blir. Og det som er viktig her, at denne skiva da bremses opp ganske kraftig. La oss skrive litt før vi ser litt nærmere på det. Vi kan se virvelstrømmer, det får vi da hvis vi har bevegelig metall i et statisk magnetfelt som her, et konstant magnetfelt. Eller vi kan ha det vi kaller statisk metall, og dere skjønner vel hva jeg mener med det, at det står i ro, i et varierende B-felt. I begge tilfeller her får vi da, vi kan sette Faraday, for det er Faradays lov som gir at vi får induserte strømmer, og det kaller vi virvelstrømmer, eller egentlig små sirkulære strømmer i metallet. Induseres i metallet. Og det følger da Faradays lov og Lenz lov. Faraday og Lenz lov. Altså si det motsetter seg endringer. Så en kan begynne å studere det og se at det faktisk blir en ganske kraftig oppbremsning også. Men å regne på det, altså regne hvordan disse strømmene går, det er nesten håpløst. Det skal vi ikke forsøke på i det hele tatt. Men demonstrasjon er enkelt, og en slik eddy current pendulum, altså en virvelstrømspendel, det fant jeg på nettet, så hadde ikke akkurat noe å demonstrere her. Men hvis vi ser på denne her, og håper vi får det opp, så er det altså å henge opp en pendel, en metallskive i et magnetfelt. Så her har vi da et statisk magnetfelt og bevegende pendel. Og da er det en video her. Jeg kan sette full skjerm og sette det i gang. Så kan vi se hva som skjer. Like godt som å demonstrere det her fremme. Så se, det er virkelig kraftig oppbremsning. Så den F-en her, den er stor. Det induseres strømmer, og her setter han inn en med masse små spalter i, så det skal bli mye mindre virvelstrømmer, og ser betydelig mindre bremsing.
Og så her en med spalter i, men de er ikke åpne igjen, så den bremses like mye. Så det viser litt hvor store disse virvelstrømmene er. De går der rundt åpningen på denne saken der. Skal vi se. Nei, jeg tror faktisk ikke jeg skal skrive så mye mer. Så denne har du demonstrert der, men da har jeg en annen demonstreringssak som jeg har tatt med her. Dette kalles et lensrør. Det er et metallrør, aluminiumsrør, som jeg da kan slippe en magnet nedi. Og denne bremses. Altså han, jeg har to stykker her. Noen ganger så gjør jeg litt moro av det og tryller litt, da, men nå har jeg sagt hemmeligheten alt. Det er en som ikke er magnet. La oss slippe den som ikke er magnet og se. Den faller jo fort igjennom, og så slipper vi den andre. Så, Anke her. Hvordan er der inne? Så her får du også inntrykk av at den bremses ganske kraftig. Dette er virvelstrøm, og den virvelstrømmen det er da en strøm som går rundt i røret. Så det er ikke noe magnetisme her, altså han sitter ikke. Han henger ikke på, det er ikke noe magnetisk materiale, aluminium. Jeg kan ta det en gang til for å se det. Det tar meg atskillige sekunder å få denne gjennom. Og det motsetter seg bevegelsen. Så la oss se litt på den også. Virvelstrøm i lensrør. Det er der røret kan vi se sammensatt av masse små ringer. Det er en liten ring, og når da magneten er på vei nedover, så vil det bli en økning av magnetfeltet og magnetisk fluks i den ringen. Og den vil da motsette seg den endringen ved at det induseres en strøm som går i den retning som visst er, altså med at det blir et magnetfelt oppover. Phi B øker nedover, og det induseres en I som lager en strøm oppover. Og da blir det en liten magnet der nede også. Og de har magnetisk moment i motsatt retning, altså vi går fra syd til nordpol, eller vi kan jo like godt da tegne inn en liten magnet der, så selve den lille biten av røret der blir en magnet, og da blir det frastøtende kraft. Og den regulerer seg til en hastighet slik at tyngdekraften er akkurat lik den frastøtende kraften. Hvis den går senere, så vil det bli mindre fluksendring og mindre magnetisk kraft, så vil den gå fortere. Den regulerer seg nøyaktig til at tyngden er lik, magnetisk kraft er lik tyngden. Magnetisk frastøtende kraft er lik tyngden. Og så kan lure seg øverst, vil det kanskje bli motsatt der? Nei, det blir akkurat samme der også. Det er ikke vist i den figuren, men her. Altså oppe så vil det bli en reduksjon av magnetfeltet, derfor investert en strøm i den andre retningen, og der vil det også bli altså en kraft som går i samme retning, den holder han oppe. Som vi kan se litt på den figuren der, hvis en studerer den litt nøyere. Det er forresten en figur som er direkte fra Pasco, som har levert dette røret. Så det er bare en liten demonstrasjon på hva virvelstrømmer er. Kanskje lenslov, det motvirkes endring. Det er noe som prøver å bevege seg nedover i magnetfeltet, og det vil motvirke den og bremse opp. Skal man si. Selve bremsingen er også et resultat av lenslov. Da har vi sett to eksempler på virvelstrømmer. Vi kan ta andre eksempler bare for å ramse opp. Som jeg sa i starten, er ikke pensum, og det trenger ikke ile med å skrive ned alt dette. Det kan også gå på nettsiden og finne disse som oppsummert. Men metalldetektorer, det er i prinsippet akkurat det samme. Minesøking. En liten minesøker, altså metallsøker, eller du kan søke etter penger og mynter og vannrør i bakken. Det sendes en strømpuls ned på en flate, så det går et B-felt ned, og så induseres det strømmer, altså et tidsvarierende magnetfelt. Og så vil de strømmene da indusere et B-felt oppover, så det er både en utsending av B-felt og en mottager i denne minesøkeren. Og så blir det da et signal at her er det noe metall. Og det er samme prinsippet for sikkerhetskontroller i flyplassen, som jo brukes fryktelig mye da i disse dager med terrorutsatte reiser. Så alle metaller, de vil gi en respons tilbake igjen med at det blir en endring i magnetisk fase, egentlig endring i induktansen. Altså det er virvelstrømmer i metaller.
Man kan finne vannrør og lyskryss, sånne sløyfer som ligger i bakken foran alle lyskryss. Det er basert på akkurat det samme. Det må være metall som kommer over, og det blir indusert strømmer, og så detekteres det tilbake igjen at det er en endring av B-feltet. Det brukes som bremser i tog, trikk og buss, egentlig ting som går relativt fort, og det er i prinsipp akkurat det samme som der. Det så det var ganske kraftig nedbremsing. Her vil bremseeffekten gå totalt bort til varme, så det blir veldig varmt i disse skivene, akkurat samme problem som mekaniske skivebremser. Så det finnes jo også mer avanserte bremser for elektrisk tog og trikk, og det er ved induksjon, og da sendes bremsestrømmen tilbake igjen til nettet. Tog og T-baner har det relativt som standard i dag, spesielt T-baner, som det er veldig tett mellom tog, slik at den strømmen som sendes opp kan brukes av et annet tog i nærheten. Så det er ren generator som kobles inn. Men det kan også ha såpass enkle ting som å sette en B-felt over et metall, og da vil det bremse. Og fordelen med den bremsen der er at den blir kraftigere bremsekraft jo større hastighet er. Er det veldig liten hastighet, så er det nesten ingenting, så det er veldig myk bremsing. Når det går langsommere, så vil bremsekraften forsvinne. Ja, i søppelsortering brukes det til å skille glass fra metaller. Man putter både metall og glass i samme konteineren, og det går gjennom et samlebånd, og så sendes det et tidsvarig gjennom magnetfelt og detekterer det. Wattmålere i huset vårt er basert på skiver som roterer med virvelstrømmer. Speedometre finnes også typen der, og induksjonskomfyrer, det er virvelstrømmer. Induksjonskomfyrer krever magnetisk materiale. Grunnen til det er at den tidsvarierende B-feltet, det er jo lite i luft, og det er jo 2000 ganger større i jern. Derfor blir effekten ca. 2000 ganger større når du har et ferromagnetisk materiale i gryta di, i stedet for å ha aluminium. Du får varme der også, men altså 2000 ganger mindre. Så har du 2000 watt ved jerngryte, eller jernholdig gryte, så får du bare 1 watt med aluminiumsgryte, så det er jo ganske lite. Det er også litt bidrag fra hysterese i jernet. Dere har lært hysteresekurve, den åpne kurve, og energitapet er den åpne området innenfor hysteresekurven. Men det jeg har lest utgjør det ca. 10% av varmen. Det resterende det er virvelstrømmer som går i gryta. Og sveising brukes det samme prinsipp, induksjonssveising. Så der har det masse anvendelser. Jeg synes det er så viktig å ha med dette. Veldig artig og nyttig anvendelse av Faradays induksjonslov, selv om ikke det er satt opp som pensum. Noen spørsmål eller kommentarer til virvelstrømmer? Eddy currents, som det heter på engelsk. Det er navnet sitt fra virveler i elver og sånt, så det får eddy currents, virvelstrømmer der. Ja, da skal vi ta litt tyngre stoff. Vente litt med den der, vi får skrive litt overskrift her. Forskyvningsstrøm. Vi har nå sett at et tidsvarierende B-felt gir et elektrisk felt. Faradays lov, tidsendring i magnetisk fluks, gir enten volt eller elektrisk felt, volt per meter. Og så kan vi spørre oss andre veien, vil et tidsvarierende elektrisk felt gi et magnetisk felt? Vi må snu det på hodet. Svaret er ja. Det er utrolig viktig. Hadde ikke det skjedd, så hadde vi Faradays lov, og den egenskapen vi nå kommer frem til, det er grunnlaget for at elektromagnetisk stråling brer seg utover. Det er en vekselvirkning mellom tidsvarierende B-felt og tidsvarierende E-felt. Så det ene tidsvariasjonen gir induksjon av det andre. Så nå er vi da kommet til å se på tidsvarierende elektriske felt, og hvor mye B-felt gir det. Og det er et begrep som kalles forskyvningsstrøm. Egentlig ikke noe veldig godt ord, men jeg skal få litt bakgrunn hvorfor det har fått det navnet. Og da skal vi starte med et konkret eksempel. En strømkrets med en kondensator. Med en kondis.
og se litt på B-felt i en slik strømkrets. Altså rett og slett at vi har en spenningsforsyning, teller alltid på en motstand i kretsen, og så en kondensator, og nå gjør jeg litt med vilje tegner en kondensator som selvsagt vil ha veldig liten kapasitans da, ved at det er veldig stor avstand mellom platene, men bare en enkel krets slik. Minus, det er pluss der. Da en strøm går her, da har vi jo lært at da vil kondensatoren lades opp, og strømmen som går inn der vil gå ut her. En strøm på hver side. Så hvis vi foreløpig bare ser på strømledningen, så har vi lært da at det blir et H-felt, B-felt og H-felt, som da vil gå rundt sånn. Også her. Ja, også her oppe selvsagt, men la oss konsentrere om dette her nede. Et H-felt som er slik gitt ved Ampères lov, at integralet av H-vektor ds-vektor er lik strømmen i. Så lukka integralet rundt en sirkelkurve, eller liksom en kurve, det er strømmen innenfor. Så da vet vi må jo ha et magnetfelt som går i sirkler rundt her. Og det samme der. Men hva da i åperommet her, enten det er stort eller lite, vil vi, altså hvis vi tar da integralet av h-vektor ds-vektor, så er det jo null der, for det går ikke noe strøm i, mellom platene på en kondensator. Og da er det jo litt merkelig, egentlig, eller vi kan si svaret vårt så langt, det er ingen magnetfelt der. Men hvis en måler nøyere, så er det faktisk det. Det er et magnetfelt også der inne. Og det skal vi se litt nærmere på, men da la oss se litt på hvordan Ampère funderte på dette her, for det var Ampère som skjønte at dette var et lite problem. Og Ampères lov sier jo nettopp det jeg har skrevet opp her, at lukka integral HDS er lik strømmen innenfor. Det er strøm gjennom enhver valgt flate omsluttet av integrasjonsveien. Så her er det naturlig da vi legger en flate som er sirkelflata, og selvsagt går strømmen gjennom den flata. Men den flata kan vi jo legge litt annerledes. Altså i første tilfelle så har vi A, en flate som er sirkelflata, og der er det helt greit. Der går det en strøm IC gjennom. Men så kan vi velge en såkalt bulging surface her, altså en kurva flate B. Vi kan legge flata utenfor her og inn i mellomrommet, og da går det plutselig ingen strøm gjennom den flata. Og ergo så stemmer ikke Ampères lov. Ser dere problemet? Før vi har løst det, er det et problem, men vi skal løse det nå. Altså, Ampères lov sier at den strømmen på høyre side, det er den strømmen som går gjennom en flate som har, vi har jo brukt gamma som kurve, flata gamma skal ha den som omhyllingskurve. Men flata kan vi godt legge rundt slik, så lukka flate i en eller annen form, som har den som omhyllingskurve, altså en slags mugge eller noe sånt. Så, og da vil det ikke gjelde at integrale HDS er lik i. Og da trenger vi litt ny teori her, for det er slik at det er for først er jo magnetfeltet det samme rundt den ledningen, uansett hvordan vi lager denne flata. Og så har vi også et magnetfelt imellom platene. Og da er løsningen forskyvningsstrøm. Så altså, vi må endre på teorien for å få det til å stemme med naturen. Og dette er da det siste vi skal ta opp. Så la oss se litt nærmere på den kondensatoren her. Den opp stort. Når det går strøm inn, så må det gå strøm ut. Og når det går strøm inn, og da vil, la oss skrive det under her, I større enn 0, altså at han går inn på plata der, så betyr det at Q
øker. Så vi har minus. Minus Q på den siden. Det blir større og større ladning. Det betyr at D-feltet D-feltet mellom platene øker, og vi har analysert dette mange ganger og funnet ut at D-feltet det er lik overflateladningen som da igjen er lik Q dividert på arealet av plata. Den vil også øke, så vi får stadig større D-felt, så strømmen inn er koblet til tidsendringen av D. Så det betyr da at hvis vi legger inn en flate her, flate A, igjennom den flata vil det da gå en bestemt flux, og det er den vi nå skal koncentrere oss om. Og fluxen nå, det er det elektrisk flux, det er fluxen til D-vektor. Så flux gjennom flate A, den er phi, og den vil være funksjon av T. Phi, det er flateintegrale D A-vektor A, altså det er elektrisk flux der snakker om, og da har vi brukt phi uten noe indeks for elektrisk flux. Phi B for magnetisk flux, og phi E for fluxen til E-feltet, og så videre. Og sånn var fluxen definert. Så det er en D-en som går gjennom der. Men hvis vi har sånn platekondensatorer og ikke alt for nærme utkanten her, så vil det være samme D over hele flata, så denne er rett og slett lik D ganger A med forenkling. Men D er lik sigma. Og sigma ganger A, det er jo lik Q. Så elektrisk flux er lik Q. Dette har vi hatt tidligere også, men kanskje akkurat det klare eksempelet der. Det er egentlig Gauss lov for D-feltet. At fluxen ut er lik ladningen innenfor området. Det er den som faller ut der. Men i hvert fall her er fluxen, gjennom en viss flate. Det er da lik den ladningen. Nå må vi passe oss litt, for nå har vi valgt en flate som vi generelt er mindre enn kondensatorplatene, så det er da den ladningen vi har på flate som ligger her. Men la oss ikke bekymre oss så mye for det. Altså en flate som er så like stor som den der. Så ja, la oss nå tenke videre da. Jeg har ikke notert det her, men jeg tror jeg skal ta med det. Hvis A er lik kondensatorareal, at vi velger A-en helt ytterst der, da får vi det slik at tidsendringen av phi, dphi dt, det er lik dq dt. Og nå skriver jeg slike partielle deriverte her, for det kan være funksjon av andre ting også, men hvis dere synes det var ekkelt, så skriver vi bare en vanlig d, det er en vanlig differensial. Dphi over dt er lik dq over dt. Men dq over dt, det er jo lik strømmen. Og det er denne strømmen som kalles forskyvningsstrøm. Denne strømmen kalles forskyvningsstrøm. Det har nok da navnet litt fra at det kalles jo ikke bare elektrisk flukstetthet, men også elektrisk forskyvningsvektor. Elektrisk forskyvning, altså en polarisering, polarisering av mediet. Men altså, vi har, selv om vi har luft der og ikke noen polarisering, så kaller vi det forskyvningsstrøm. Så da definerer, hva si, ampere definerte da denne phi prikk som
forskyvningsstrøm. Og nå begynner vi å nærme oss en løsning på problemet. Hvis vi inkluderer denne som en vanlig strøm, så får vi det til å stemme. Men la oss først skrive opp det. Setter en indeks D gjerne på den som betyr da forskyvning eller displacement. Definisjon, det er tidsendringen av phi. Så her var det bare tatt et eksempel fra en platekondensator som gjorde liksom er veldig greie forhold, konstant D og så videre, men vi lar det stå sånn og går da ikke tilbake igjen til Q som er oppe, men lar det stå phi, for det er da flux gjennom en virke som vel valgt overflate. Da er forskyvningsstrømmen gjennom den flata lik tidsendringen av phi. Det blir kanskje abstrakt, hvordan kan en tidsendring av en elektrisk flux bli en strøm? Så det ser litt abstrakt ut, men jeg har altså prøvd å få litt kjøtt på beina med å ta eksempel fra denne kondensatoren. Si at det blir sånn. Vel, men vi kan, før vi avslutter her, kan vi også skrive fluxen til D, og det er fluxen til E gange epsilon. Så for den vi har formelen veldig ofte på den formen også. Der da phi E er lik fluxen til E-vektor over et valgt areal. Så det er at D er lik epsilon gange E som får disse til å henge sammen slik. Så da vil jeg henvise til Ampere, for han som først utforsker dette her. Men da inkluderer Ampere denne ID i Amperes lov og sier ja, det er ikke bare kalle ladningsstrømmer da, i ledninger som gir H-felt, men det er også denne ID-strømmen. Så når det er en endring av D-felt her, så får vi indusert magnetfelt. Og selvsagt sjekket han etter nøye og gjorde målinger og fant ut at det han målte, det stemte med teorien. Det ble i størrelseorden sånn. Så vi kan faktisk tenke på det at strømmen den går inn til platene, og faktisk går den igjennom platene, ikke som noe ladningsstrøm, ikke noe elektroner som strømmer her, men i form av en tidsendring av D-feltet. En tidsendring av D-feltet gjennom da fluxen, det er en strøm. Og den strømmen produserer altså også magnetfelt. Det høres rart ut, men jeg må altså gjøre det slik for å få elektromagnetisk teori til å stemme med virkeligheten. Og hvis det er teorier som ikke stemmer med virkeligheten, da er det ikke så veldig interessante i fysikken. Så, sånn er det da. Så, da kan vi jo skrive ned det siste jeg sa. Kan vi, se, vi kan si det første stjernepunkt. Vi definerer phi som forskyvningsstrøm, og da vil da denne phien, denne ID-en, forskyvningsstrømmen, gir, eller produserer B og H-felt på lik linje med I i kretsen, altså en vanlig ladningsstrøm. Og Amperes lov blir da at integralet av H ds-vektor over en lukka gamma-kurve, og det er lik I pluss ID. Så da ser vi, hvis vi da velger hvis dere velger integrasjonskurva rundt her, som i stedet, så kan vi enten velge denne flata A, og da får vi en vanlig ladningsstrøm som går gjennom flata. Så da får vi den. Hvis vi velger denne bulging surface her, kromflate,
så går det ikke noe ladningsstrøm i, men da får vi integrert overalt strøm her som er forskyvningsstrøm. Og da vil det si at vi blir slik at den totale forskyvningsstrømmen, den er akkurat lik strømmen som går inn der. Så da får vi det leddet. Da får vi null der og noe der. Så får vi den ene eller andre. Og hvis vi har både forskyvningsstrøm og vanlig strøm, så må vi ta med begge to. Så der har vi nå Ampères lov, og det kan referere til nummer i læreboka. 2915 og 2920. De står på litt forskjellige former ettersom det er trukket inn phi e eller phi eller strømmer. Men alle de der sier rundt akkurat det samme. Så konklusjonen det er nå at både tradisjonelle strømmer, som vi kaller nå friladningsstrøm, altså det er frie ladninger som beveger seg i ledninger, og forskyvningsstrøm gir B-felt. Så la oss presisere det. H-felt produseres av det første friladningsstrøm i, og den friladningsstrømmen den er jo da dq på dt, eller vi kan også referere det ned til friladningsstrømtetthet, altså strøm per areal, per tverrsnitt, som vi har hatt flere ganger. Friladningsstrømtetthet het J-vektor. For hvis vi da trekker inn den her oppe, så vet jo vi at strømmen, det er integralet av J-vektor dA-vektor. Det er bare en annen måte å skrive strømmen på. Jeg gjør det sånn nå, for nå skal vi se litt symmetrien til den andre bidraget her fra forsyningsstrømmen. Men så langt skulle være det vi har lært. Det står bare strømmen er per definisjon ladning per tidsenhet, og strømmen er også integral av strøm per tversnitt integrert over den flata vi har. Så vi kan si friladningsstrømtetthet, den gir også da et H-felt på den måten gjennom den formelen her. Og så jeg tror punkt 2, vi får forskyvningsstrøm som også produserer H-felt. Og forskyvningsstrømmen i det av den er lik d phi dt. Men vi kan også betrakte dette som en forskyvningsstrøms tetthet. Nei, ja, ikke ta med den S-en, forskyvningsstrøm tetthet kaller vi det. Den har vi ikke hatt før, men det blir helt på samme måte som der borte. Det er da en ID per arealenhet. Den kaller vi for JD. Så det som er litt spesielt nå, da, det er å ja, nå streker jeg nok ut her, men vi vet at phi, så kan jeg skrive det videre her da, phi er jo flateintegrale av d-vektor
det er A-vektor. Men nå skriver jeg litt sånn, for nå skal vi altså tidsderivere, men den tidsderiverte kan vi trekke inn i integralet. Phi er integral av D-vektor dA, men vi har altså ikke noe tidsvariasjon av det arealet A vi integrerer her, så den kan vi trekke tidsvariasjonen innenfor. Altså hvis dere, kan jeg skrive på her, det sto tidligere, phi er jo da lik flatintegralet av d-vektor, da-vektor over et visst areal. Det er bare å tidsderivere den, så får vi den som står der borte. For det vi ser da, det er at den der, den kan jo betraktes som en strømtetthet. For da får vi akkurat samme formen som der borte. Vi får dA-vektor. Altså strømmen er flatintegral av jda, og forskyvningsstrømmen er flatintegral av jddA. Men den jd-en der, det er rett og slett den tidsderiverte av d-vektor. Aha, det var en viktig nyhet. Og det er et argument også for å ta i bruk d-vektor, som jeg altså har valgt, selv om læreboka dysser veldig ned både d-vektor og h-vektor, ikke trekker inn den, men det blir så mye klarere og enklere formler. Så forskyvningsstrømtettheten j d-vektor, det er like den tidsreverte av d-vektor. Og repetere igjen, husk, d er lik en overflateladning, altså kolomb per kvadratmeter. Og det betyr at kolomb per kvadratmeter per sekund, da får vi kolomb per sekund som er ampere, vi får ampere per kvadratmeter, så det stemmer helt dimensjonsmessig her. Her finner dere tilsvarende i en figur fra læreboka, litt oppsummert, så den kan jo stå der mens jeg visker ut tavla. Kikker litt ut over det, regner med dette her er litt tungt stoff, så er det noen som vil spørre om noe. Man skal utdype litt nærmere, så bare rekke opp panna. Det er også litt spesielt ut av at jeg har valgt en kondensator for å vise det, men det har mye større konsekvenser enn bare magnetfelt rundt en kondensator. For enhver gang du har en tidsendring av elektrisk felt, og da gjennom det feltet, så vil du få indusert magnetfelt. Det er ikke til å unngå. Hver tidsendring av E-feltet gir et B-felt etter disse formlene her. Det kan virke veldig uoversiktlig å regne på dette her, men vi skal i hvert fall ta et enkelt eksempel nå, og det er å finne hva blir H-feltet utenfor og inni mellom disse platene til en parallellplatekondensator. Så det er grunnen til eksempelet som står der oppe. H-felt mellom plater, mellom kondensatorplatene, i det eksempelet vi har hatt her nå. Nå får jeg ikke plass til noen figur under der, så vi får ta denne her nå. Vi tegner opp disse platene en gang til. Nå velger jeg sirkulære plater og tegner de i litt perspektiv.
slik. En plate her og en plate der. Så vi sender strøm inn. Da får vi etter hvert en ladning pluss sigma og minus sigma, ladning per flate enhet. Og dette gir et D-felt. Vi kan nå tegne noen D-feltlinjer. Imellom. Så skal vi da finne hva H-feltet er, og vi bruker Ampères lov. Integral av lukket kurve er lik strømmen innenfor. Nå blir det forskyvningsstrømmen når vi holder oss inni her. Vi velger oss en sirkel, og nå utnytter vi symmetri som vi alltid gjør. Så vi legger en sirkel med sentrum i midt på platene her. Da tar retningen, ja, det blir jo litt vanskelig hvilken retning han går, men jeg tenker nå at vi ser det. Ja, det er vel i hvert fall retningen sånn, det er gamma-kurva. Og da skal fluksen innenfor her inngå i Ampères lov, slik at vi bruker Ampère. På sirkel gamma, med at H av ds-vektor blir da lik den forskyvningsstrømmen som går gjennom. For vi legger jo nå på enkleste måte, vi legger en flate som er sirkelflata. Vi lager ikke noen muffins med å legge noe utenfor her. Og da får vi litt problemer, for da får vi både, hvis vi hadde valgt en flate som går rundt her, sånn, så ville vi fått en strøm gjennom her, og så ville vi også fått en forskyvningsstrøm på veien ut. Så vi velger oss en planflate, plansirkelflate, enkleste måte, og da får vi bare forskyvningsstrøm. Og da må vi regne ut hver to av disse her. HDS, den har vi hatt mange ganger tidligere. Vi utnytter altså symmetri, legger den i sentrum, så vi må bare gjette og godta at det er samme H-feltet alle plasser rundt her. Og det kan vi jo sette en fi på, for det vil også bli nå. Vi må gjette litt, altså vi må anta litt, som vi også var rundt i ledning F. H-feltet går rundt i sirkler. Det gjør det også her, går rundt i sirkel, blir H-fi. Og så ganger vi med lengden, altså det er samme H-fi langs hele sirkelen, og lengden er 2πr, det vil si vi har valgt en sirkel med radius liten r på den integrasjonsveien gamma. Og så skal vi også ha i det, men jeg tror det passer å stoppe og ta en pause der. Nå var det en fra ISFIT som ville gi litt informasjon. Jeg har kommet her, så jeg kan slippe til nå, som vil høre på det.